Ja, det er sni! Det er sni! Og det er trekking av en minutt sin julekalender, luke 10. Det var spørsmål hvem som har navnet dag, 10. desember. Det var Judith og Jytte. Over, godt over 100 har riktig svar, og vi har foretatt trekking. Og dagens vinnere, det var Johanne og Geir Atle Osene. Gratulerer, det blir premie å vinne, selvfølgelig. Og premien for Luko i går, det var... Jeg tror det var en pyntenisse fra Bunnpris. Ja, det var en pyntenisse fra Bunnpris på Smøla. Og en julstrøm med mye godt ned. Gratulerer! Men det er en ny luke i dag. Nye muligheter, nminutt.no sin julekalender. Vi spør, hvor er det vi finner en, Meglar Smekk i en tegneserie? Hvor finner vi han Meglar Smekk? Tror jammen jeg og fru Vom er med dere også. Svar av folket, så er de med i vår trekking av flotte premier fra lokale bedrifter. nminutt.no.